Vi retter blikket mot tirsdagens V65-omgang på Forus, og vi finner en banker allerede i den første avdelingen, Hasse 4 Tipestrell, som det ble litt trafikkproblemer for sist. Ja, det ble feil når resten var ute i V75-løpet på Jarlsberg i sin siste start, men gikk jo likevel et meget godt løp. Fikk ikke angrepet tidligere. Røde Tipestrell, som kommer via fjerde-femte spor her midt på oppløpet, og avslutter jo strålende bak Kickoff Classic denne dagen her. Hadde man kunne angrepet tidligere, tror jeg hesten også har vært enda nærmere Kickoff Classic. Uansett så gjorde han et meget bra løp. Nå det en stund siden hesten har startet. Kanskje det som spørsmålstegnet, men allikevel, jeg synes han har vært så bra nå i comebacket de to siste løpene sine at jeg tror han vinner dette løpet her, selv om det et par interessante hester. 3 Ronato, 6 White Russian, begge ut i ny regi. Sånn sett også kan det være interessant. Og noen andre hester med OK form imot her. What's a Flying SS, et fint spor. Convocation, som, var, som også har gjort noen OK innsatser. Så nei, jeg kan i hvert fall ikke gardere 4 tippestreff, for jeg mener han har en klasse over de her. Mm, men en stund siden han startet sist, sier du, og hva da med 5 Red Shankly RS i V65 med 2 som årsdebuterer? Der var en stund siden han startet han også. Det blir enda litt lenger. Det blir enda litt lenger. Han spiller på klassen, rett og slett, for jeg mener at dette en ordentlig, ordentlig god hest, som var ute i veldig mye V75-lag i fjor, blant annet i V75-finalen på Bjerke 15. desember, hvor L'Amour Bonanza har fått sine lengder på Red Shankly RS. Han står på veldig bra. Han fikk jo et kjedelig spor 12 i dette løpet her, og gjorde mye jobb selv, og var meget bra, rett og slett. Red Shankly RS. Ja, han utviklet seg mye gjennom hele fjoråret. Motstandsmessig her sånn, så det noen ok hester, men allikevel så tror jeg rett og slett at Red Shankly RS vinner. Bra, da går vi til den tredje avdelingen, hvor du vil spille 3 hester. Alle står på 40 meter tillegg. Vi har blant annet 9 Tangen Elvira her, som vi vet veldig usikker. Ja, men veldig god. Og jeg føler at de 3 hestene jeg har på bongen, det 3 meget gode hester som kommer til start med dokumentert form. Du har 7 dager jo. Enorm på utsiden av Døden sist, V75-løpet på Drammen, hvor Motyr vant. Så har du Tangen Elvira som du var inne om, galopperte sist, men gikk feilfritt og vant V75 nest sist. Og så har du Odins Høvding som også han kom med dokumentert form, også han fra V75. Og det litt av poenget mitt. Mm. Når du går lørdager på V75, kommer tilbake igjen og skal gå vanlige, kall det det, vanlige løp i uka etterpå, så det en klasse ned, og det føler jeg det for de 3 her. Sånn. Så jeg tror det holder med hesten 7, 9, 10 i V65-3. Bra, vi satser på at det står 18.55. Det innleveringsfrist? Lykke til med spillet.